Låt mig be samman Arjen vid öppna året i det och höra vad Herren har att säga vid oss. Här är det som Olaver säger och som vi synsar. Ditt navn, Jesus, något som vi inte och kanske flow eller blir trötta av att låta komma av vargen och kara. Må det være såleis at ta I vi sia året Jesus så flyter det fra okkar innaste hjertadype. Må det være myndeleidje og kraft og I årene ta I vi sia det. Tror jeg vi I en djupen samfunnet vi han som ber navnet. Her signat til året det I tekster Jesus fyre. At du til livande året og du vil give okken til å skrive året som alltid samsvarer vi det som anden åpenberer og for og to erst. Og det tekster fyre jeg vet det eisen kunne lære av. Og I Jesus navn. Amen. En yrkjare skriver jeg for mange år om hese årene. Han sier såleis: en fugler som ena for hever brått I en vong kommer omkant I atter at sveima oppe I hatten. Og det som ikke rundt jeg sier vi tog vi ørnåren at ta ui to fattelen ena for I løyven så kommer det omkant ui a verla brukeligur atter. Etla ui andalega løyven om du ena først fattelen så kommer du omkant ui a samme hatt a verla brukeligur for gode atter. Hatta citatet ljóar øyla vækust poetiskt. Men da du ser det under ljósglæmene av skriften så det nega forferdelig tvattel. Og hans svarstaste liggen. Finner du det her vi? Da vi ser det år som hattar som ljóar vel poetiskt og man sier om og det har verst. Og vi tar det til okkara gjør en obøtelig skia I okkara liv. Så vi må ta alt, sette det under ljøs av skriften og vite hva det som skriften sier og hva det bibelst. Bibelen fotlasøven, ikke av mannen og kvinnen som en stener I løven vangeren brottna med også om Abraham som fattet så digelig men var underfullt brukt av gode. Vi også om Jakob som var en svidjar på nekva matar men som ble rastur opp av gode. Vi også om Rahab som var en skøtja som ble underfullt brukt av gode. Också som David, kong, som bæg var mordare og åtrykkvor, som ble enda rastur av var brukt av gode. Vi också om Johannes Markus, som får praktikk tja Paulus og Silas, og han fall, men God brukte han underfullt, og han har skrivet Markus evangelium. Vi också om Paulus, som var mordare og ville gjøre enda av samkommende. Og God enda reiste han underfullt. Og jeg husker mitt løy, jeg husker tutt løy som sitter her I morgen. Da jeg ikke giver hendene skæren I morgen, så vet jeg at her flere venker som ankerstannar av løsleiene brottene. Og venter for at hit kanskje reisende har finnet kjalt hors fra talersålen og hors fra brøren og sisteren, at hit omgang det kunne være at det så må atter. La meg si at Bibelen lærer helt noe annet. Bibelen lærer at Gud endreiser teg som I fattelen. Og han gjev teg en nødjan chans, en annan chans, som en affær. Akkur kom inn I livet tja, og det rikker ikke så vel. Og vi har bruk for å høre handa bådskapen I Lívdini. Jeg har bruk for å høre han
Moses var eisne slike med. Moses, han vaks opp i Egyptalandet. Han vaks opp i kongshusen, og han var utbyggving, vi hakse utbyggving ta av døven, men han visste at Egypt og mer renner et annet sle av blå. Han visste at han kom fra en falske som og i hans tøy var træler i Egyptalandet, og han fer en der, og han teker ting og i sin egen henter, og han dreper en Egypta, og som Ursula tøy var han nødt til å flytja. Og han flytjar i 40 år. Jeg vet ikke om du har vært inne i her morgen og du har flyttet i 40 år. Kanskje noen år. Og kom inn og i livet og du helt at du nå måtte flyttet og ikke være ikke brukelig eller brukeliger mer. Moses er dømme om at Gud er en Gud som gjør en annan chans i livet. Og bådskapen i morgen, urskriften er at Gud gjør her og mer en annan chans i livet. Da vi også kommer inn og det hever ikke etnast så vel. La oss slå opp på tre kapittel i Ære og Mosebok. 3 kapittel i Ære Mosebok. Moses, han har vært 40 år i øyemørsene, og han har haft et starv til siste 40 årene. Og det er at han har gint ut i øyemørsene ved en stave. Og hans staveren har vært hans hyra staver, og han har arbeidt som hyre. Tidligere seg av seie. Det ikke av verset seg selv. At hega seg av seie, tog ene for settene i løven Moses skal to bli en hyre for en annan seie. Mot folk. Så leser vi skal fære i 3 og 4 kapittel, men vi skal ikke lese versene til at det teges lunge, men vi skal pilke noen vers på trus. Vers 1 sier Moses, røkta i noe småfeie tja verfersen Jethro, presten i Midian. Etter helt til sore og i øyemørsene og halvøytene her, mittelen Israel og Egyptaland. Sinai halvøytene. En for reka småfei iver til øyemørsene og kom til fjallgods som heter Horeb. Ta åpenbæra i angel herren seg 4 hånden og i loan de elte midt ur en tårnarunde. Han hugte et og sa at tårnarunden stod i ljósen loa og tog brendest tårnarunden ikke opp. Og så sier Moses, let meg for iver hitja at hese underfulle sjån, hvordan det blir til at tårnarunden brenner ikke opp? Men ta seg Herren sa at han får iver her hitja, røpte han til han, Moses. Forresten, Moses er ikke røkt neka her beint. Han har ikke en sånn hallusjon eller hallusjon som han sa bare 4 seg til han er tidlig etter landet. Det var en verlig hending i hans liv hver han ut i sin daglige, vanlige gjernestegje møter Gode. Og God fær hans herre oppmerksomhet. Jeg sier at brennende tårnarunder er et ganske amyntligt gerande ting og i tunnliv. Brennende tårnarunder ute i Midian øymørsene og i Middelskiftaland og Israel er et vanligt fenomen og i det eisene. Moses sier flere for seg at det som er eldre enn tårnarunder så brenner han opp beina ved. Hesen tårnarunder ble vi at loa. Det var et eller annet ved hæsen som var så dagliga som korsene fengt i et eller annet i bjørnen, fengt i et eller annet i egen, fengt i et eller annet i hoan og tjanen, som sier at, ja, men, dette er gjerende slitt, men dette er annerledes. Er det vi? Det kan være akkurat til leser. Det kan være akkurat til møter. Det kan være akkurat til prater vi. Det kan være sanger til synker. Det kan være akkurat til sarst eller akkurat til hukser. Og du har hukset seg tingene før, du har hittet seg falskene før, det er ikke noe nytt for det, men hese før, knapplige, grøypet her til.
Det som om at du ikke vil släppa der atter. Det er som om at du først er bokfornemmelse. Det er som om at du først er ofri. Det er som om at en passion vaknar ut der 4000 du sars hesefer, selv om du sars sier det så ofta over. Er det vi? Og ta ut det fra gode. Akkur som Herren legger ter av hjärsta. Og i tøynen gjør han i stedet. Og da samsvarer vi årgods, og da samsvarer vi andagods. Da er det en brennande tørnarunner. Og i tøynen liv. Og i munnen liv. Ta i god ferd på et oppmerksomme, lusta ta vel etter. Vers 6. Tar ta seg sammen, og vers 6 sier Herren så er jeg har sett neiene til folk som hunnen i Egyptaland. Altså jødene som var i traldomme. Og jeg har hørt hvordan de djeva seg undan heimen i plava til. Ja, jeg vet hva det er løy. Legg meg ikke til at Gud sier her, jeg har sett, jeg har hørt, jeg vet hva det er løy. Og så sier han i vers 8, og nå er jeg kommet nyer. Vi vet at Gud hever et brennande hjärsta for sin folk. Fast det at Gud har brennande hjärsta for det her. Og det er ofte snakker jo folk, og jeg har meg selv si, hei Gud bare gjørst akkur vi er til her. Hei Gud bare griper inn i hessa situasjonene. Gud hever hjärsta for tøyner situasjonen på et nå. Gud hever hjärsta for tøyner livet på et nå. Han hever hjärsta for tøyner familie. Han hever hjärsta for tøyner arbeid. Han hever hjärsta for tøyner vukkare familie. Han hever hjärsta for det som du strøys vi inn i tøyner livet. Han sier, jeg suttje, jeg høyre. Og nå er jeg kommet. Og vi sier, jeg takker Gode for at han endelig har talt ved omkran å komme inn i disse situasjonene. Men legger meg ikke til hva Gud sier så ved Moses og i vers 12. Her sier han, ja, jeg er kommet nye og fær to nå er det. Og Moses, hæ? Ja, men Gud, du skal ordne det. Det er du som kommer nye hjørne og ordne til stingene som er ferdig knus. Jeg vil be til tøyne, og du skal ordne det. Og Gud sier, ja, jeg er kommet nye. Fær to nå er det. Og det som jeg lærer dere ned til er at to og er Guds svær til avbjørnene rundt om dere. To og er Guds svær til avbjørnene rundt om dere. Gud sier vi ham, fær to nå er sted, er at jeg sender til faro, og du skal leie folk mot Israelsmenn ut av Egyptaland. Det som Gud sier her er til at to erst Guds svær til trobeleikene og i tøynere familie. Det som Gud sier er at to erst Guds svær til frafallende ungdommen og i samkommende og i følgen. Gud sier vi til ham er at to erst Guds svær til tjonabåndene som er færre og i sår og i hesom land. God sier vi til at to er Guds svær til de som ånger rødt heva er verja seg selv i hesom landet. To er Guds svær til de. God sier vi til at to er Guds svær til de som strøyes ved alkohol og misnusle i hesom landet som er bonde nyer. To er Guds svær. God sier vi til at du er Guds svær til trobeleikene og avbjørnene som er av tøyne arbeidsplasse. God sier at du er Guds svær til de ryke og maktfotle i landet som ånger vogn og glede finner i sin rykedømme. God sier at du er Guds svær
til de som strøyast vi ensomme og engest og tunglende i hans landet. Og Gud sier at du har skutt svær til de som bunden av allkjens lasten som binda de lier. Amen. Så slår vi tro at Moses sier, ja, Herre, det klare affære. Send meg, så skal jeg fære ut, og jeg skal få tøyt folk, Israelsfolk, ut ur landen, så de kunne være fralsmennesker. Men forresten, det var ikke det som Moses sier. Og i fleste føren det heller ikke det som vi sier, at Gud sier, nå jeg kommet ned og fær to. I fleste føren vi akkurat som Moses. Jeg hadde vi skulle lære noen ting av Moses i morgen som så vanlig for dere. Vi skulle anse etter at ikke sier vi Moses, sikken er med. Gud kallet det, og du ivast. Og du vil ikke fære. Og tar vi peik av Moses, så må vi minnes til det at trutcher fingre venter inn mot dere sjålen. Så jeg videre akkurat lykka. Da Gud kallar dere til en omøvelige oppgave i akkurat liv. Legg meg til vers 11. Det første om skyldninger til Moses. Men Moses sier ved Gud, hvor at jeg skulle færde faro, at jeg skulle lagt Israelsmenn ut av Egyptalandet. Hvor jeg nytter jeg ikke. Og det passer og i mån til de oppgavene som Gud gav honom. Det er ikke det at Moses kører her med beinene og renner av sted. Det er mer til at Gud, det som du ber meg gjøre omøvelig. Jeg kan ikke gjøre det. Og Gud sier Moses, jeg vet. Jeg vet at du er sperret til. Og at du ut av sjølven kanst du ikke gjøre det sjølver. En høvende sier såleis, mitt i middelen til stora som ikke klarer å gjøre, og til lytla som ikke tror meg å gjøre, ligger vanten at det kommer ikke å gjøre. Som jeg og kan hitte såleis, at fjøtlene sier at jeg kan ikke gjøre vi at jeg hadde først størst. Og så gjør vi det smaluten og sier at det er så lydig på seg at du mye ikke gjør vi. Og midt i middelen her ligger vanten at vi gjør det første. Vi gjør det ikke. Og vi sier det passiv som Herrens tænare kattleie for inn og omøvelige oppgaver. Gud leitar ikke etter framurskerende mennesken. Han leitar etter ganske alminnelige mennesken som lyder av en framurskerende Gud. Det er han leitar etter. Hvordan er det tannarger her i morgen? Kunne tannarger kører hendene opp? Her er nærmere tannarger. La meg si at det tannarger er at to og god og i fela kunne brøyte dette landet. To og god og i fela kunne komme inn i situasjoner og fullkomlig brøyte familier. Og brøyte samkommer. Og forresten, jeg husker om Tikkumberg, god til å bruke tikkene til å få den hatt og samme hatt. Og han kan bli via gjøre det tid som eldre inne her og huske, ja, men så gammal, så gammel, jeg kan ikke bruke så mer. God teker til ikke heim før han livor at bruke det som sitt ambo. Amen. Og alt vid i middelen her. God leiter etter ganske myndelig folk som okken til å gjøre omøvelige ting til jeg vet trykk var en framurskerende god som kan brøyte ting. Man tror at Moses sier, ok, du har rymmer. Men legg meg ikke så til vers 13. Til neste omkyldninger, og neste omkyldninger er sånn, jeg vet ikke hva jeg skal si. Det første er, hvor er jeg nyttig av ikke? Det neste er, jeg vet ikke hva jeg skal si. Hvor er du? Vers 13 sier så les. Han sier Moses for god, men ta og nå kommer til Israels menn og sier til ham at god fedre tarra har sendt meg til tarra. Så for det spør jeg om navn hans her. Hvor er du? Og god sier vi Moses, ikke husk om hva du skal si. Så jeg skal si deg hva du skal si. Jeg er han som er.
At det det sterskaste året for god, for en og kvann gjøta til alle tøyer. Og året Jahve. Som året som Jesus bruker da han sier, han som vi gjør når skapar i hemsens, han som helter alt liv i min hand. Og jeg har sett det, jeg fyller vi tøyne livet, og jeg sier vi til, fær to. Og da du husker, hva skal jeg si? Så sier Gud til Moses, hvor skapt til munn? Hvor givet der armar? Hvor har givet der bå? Fær. Jeg skal give der årene. Jeg vet ikke hvordan tid her var det å ta i anker misser en kæren. Anker døyr i en familie. Mæveren misser sine kone, kona misser sin mann, foreldre misser sine bøten. Og jeg vet ikke hvordan djupsorgen Men det et landet som sier inni i her beint, fær to å vise deg. Fær to å benke på. Og min første reaksjon jeg vet ikke hva jeg skal si. Og da du tar seg ved slik folk og tid som sitter her i morgen og til å oppleve hessa vi kjenner. Jeg tror sikkert at jeg kunne si amen til at det var ikke så nekv det som det søtte. Som det var til at jeg bare møtte opp. Det kom. Det behøver ikke si så nekv. Og ta i det som skal sies dere, og i årets så lyder vi da at Gud gjør meg til røtte årene. Jeg tror det er med en kvinne som bruker tog i hesten årene. Og i hesten årene finner du de årene som Gud gjør her å si og i omøvelige omstøven. Og tog vil si at vi til kære bror og kære syster som kanskje færre en oppgave vi først at færre inn i situasjoner hver du skal si akkurat. Vi først det at tørver å si akkurat. Moses måtte si akkurat. Lät här som du sier alltid være grunnt av ett år. Kjenn ett år. Ikke bare for inn i en situasjon som Gud kallar det til og røyna finne på noen år selv. Hette grunderleie. Hette kraften. Her myndelagen. Og ta i alle anden djevet der året at sia, så det i åren som alle anden djevet der alltid i samsvær vi år Guds. Ta i vi sia ting på Jesu navnet som ikke samsvarer vi år Guds, må vi også unga vi sia atter. Og det dere år være år som oppbyggende år. Og Gud gjever resten av 10 kapitlet Moses lyfter om at jeg skal være vitt der, jeg skal hjelpe deg hva du skal sia, jeg skal sørge for at du kommer i samband vid til røtte folkene, og jeg skal leie deg inn til fara. Og så halda vi at Moses klarer affæra. Men så kommer vi til 4 kapittel, vers 1, som sier så leis, Moses færa, men det færa ikke at trykva mer. Det færa ikke lust etter mer. Det færa sier, Herren ikke åpenbæra seg for det. Og det den 3 omkyldningen. Det færa ikke lust etter mer. Selv om du kommer og sier, så virer det meg ikke. Det legger ikke ui allikevel om jeg kommer. Og Gud sier, la meg eisen tega meg av tog. Ikke tega alt til egen hender. La meg tega meg av tog at folk færa at lusta. Et av mest frugjørende ting i livet hvordan for en mann som det til at jeg ikke avhenger av om tid lusta etter mer eller ikke. Da jeg liker at jeg det. Jeg skal ikke samføre til om noe som helst i det. Jeg en båbere som kommer og har åpnet skriften der. Jeg har lyset fra Herren, lærer meg å åpne skriften der. Og jeg ber det til om. Og jeg tykker ved at har jeg sier amen i det, så får hele anden en gang det samføre. Anker gjørster her i morgen. Og det et av mest frigjørende i min liv, da jeg kommer hjem med det, at jeg behøver ikke 8-4 om tid lust etter mer eller ikke. Min tæna så her ikke grunn av om tid lust etter mer eller ikke.
at han i herren til det vet at han gjør nega vi sitt år ta et hever pratika. Og han skal gjøre akkurst vi til og i tøynen og forresten eisene i munnen hjärsta. Og fyrir er at akkurat som at vysa Moses til så sier han ved Moses hva er det som tever til i hånd? Og Moses har staven i sin hånd. Og Gud sier vi han legger han fra deg. Han legger han fra seg. Han blir en ormer og han flytter fra han men Gud sier vi han tar han opp at og han tar han opp at. Hva er det at staveren i Moses' hånd reisen staver som to hever tøyn i hånd. Det er tøyn profesjon. Moses var en hyre. Her er folk som arbeider i allmänna sektoren. Her er folk som arbeider i helsevirksomheten. Her er folk som er handverskere. Her er folk som er innenfor det legala, innenfor futjarskap. Her er folk som tager seg av øre mennesker. Her er akademikere, her er lærere. Her er allskins slæ av mennesker. Her er lesende. Og alt møvelig folk er sitter inne her i morgen. Alltid sitter vi en stave. Det som tid doer vel, det som tid er utbyggven i, det er ikke som tid arbeider i, er tikkere staver. Og ta vi kommer i skillningen og sier at ungen har viringfirmer av min arbeidsplass eller i min sektorer eller i min øke, så sier Gud vi til, plega det fra deg. Vi gjør når han sier Gud vi til. Plega ditt arbeid, til en profesjon, til en oppbygging, til spesiale. Plega det fra deg. Ta meg ikke ved til å si arbeid opp morgen, ok? Men det som jeg sier er til at Gud sier, plega det fra deg så at jeg kan skifta fokus i tjader. Og du teker det oppatter. Og nå er det samme staver. Men det er spilt ut kraft og gjennom til at du er givet til et arbeid, til at du er givet til en profesjon, til at du er givet til en avmarskninger til Gud. Og han får börja bruka det her som du erst. Så du, tar vi her som stav når Moses får inn i Egyptaland. Tar vi her som stav når han ratte, han iver Nilånda og plaven er började. Tar vi her som stav når han smekker ned i reihavet og havet åpneist. Tar vi her som stav når at Moses lette Israels folk, ikke bare ut ur Egyptalandet, men heim. Her som staveren. Og Gud sier, jeg har skapt det. Og vi sier, men jeg har sånne greier avmarskninger løven til så nek ting som jeg ikke doer. Og til den fjore omkyldningen som Moses, han sier i vers 12, i kapitel 4. Men Moses sier, hør meg, Herre, jeg har aldri vært år kring meg. Jeg er det ikke over, og jeg er det heller ikke nå. Tronken er det, jeg er ikke pener nok. Jeg er ikke klæner nok. Jeg er ikke stersker nok. Jeg er ikke ubevig nok. Jeg har ikke erfaringer nok. Og Gud sier, jeg vet. Men jeg er viktig. Jeg har noen vidt til munn, og jeg ser han frien. Jeg har noen vidt til fingrer og ser det frien. Jeg har noen vidt til sinne og ser det frukt. Jeg har noen vidt akkurat det steget til en løyve hver det bilar aller mest og jeg har lyst det. Det betyr ikke grøying alltid, men det betyr til at her som er mulig er det mest avmarskaver. Løyser Herren. Glem mange av de søvnene om George. George var en maver som var hei nekka strøyas for i løyvenen. Og han er åpnet en goma. Og han er for seg han så leis, og han er utdrapstø. Han sier, jeg klarer ikke å hyre navnet Jesus. Men jeg får ångan jo å gjøre jeg snakker om han. Amen. Jeg klarer ikke å uttale navnet Jesus. Men jeg får ångan det gjevast. Jeg snakker om han. Og han gav seg vittnesbord av skjudarstøyene. Og telefonlinjene krasja. Så nek ringte du inn. Jeg takkes mannen fire. Jeg sjokk om han var avmarskaver, så var han ikke bensje fire. Jeg djeva sånne veikleikar og det som er løyt i hans livet og i herrens hender. Det var hans staver. Og han var fotter i humor.
Han tog inte väl att flänna sig själv. Han är för foran till Kanada och det var de tog att man tog videofilmer vi och man är så live att smuggla till att ta ting från Kanada eller från USA in i Kanada. Och han är fullt av videofilmer och flera andra vi någon kristna videofilmer och så kommer det till tottlarna och tar öle stranger i Kanada och flera miste videofilmer men han kommer upp till det här tottlarna som sänder där och tottlaren säger igen kat har du hasken och videofilmer. Okej, vis mig där. Och helt där så säger han är fullt av humor. Så det är en taxen. Oj. Nej. Oj. Han kommer på sig till en skört. Och så säger tattlaren, han siktar väl kanske jag sen show där av. Och så säger han, "No, nu måste jag ta det." Och jag börjar om att och tattlaren säger att färbara stäver jag så. Och han kommer in i Kanada vid Ötlund som han häver. Du heldur att din stäver ska vara perfekter. Den störskaste stäver som du ber till i hand är den stäver som du ger i Guds händer och teker upp att och särskilt vad Gud kan göra och göra någon tynar och mynar ämarskinkar. Så alles arbeid Gud och jag kan livet. Och vi skulle tro att nu var han klar att färra. Men i vers 13 säger Moses till ändan vid Gud. Hör med Herre. Akkurat som vad siktar vi här det sänt bara omkran annan. Och ta sänder ta tendres vreje Herrans. Vi hör när Moses nej. Det är det som jag har kattlat. Jag har kattlat till to är smäveren. To hever professionerna. To hever erfaringarna. To är 40 år och jag måste fyra veckor till detta som vi kallar det. Förresten, tid som är ny frälst. Det är gott. Jag brukar tog i öjemörsene åren vi täka för nekva. Jag bonast. Så Herren kan fyra veckor. Och det här gör det med Moses. Tid här var väldigt arbete vi tycker stäve. Vi har det att ord jag vill Kallaður kommer från latinska orden vocari. Vocari är det latinska ordet för det engelska ordet vocation. Och vi spyr ofta folk, what is your vocation? Vi gör någon, vad är det arbete, vad är det starv? Men vocari och latin upprunna betyder att vara Kallaður. Att vara Kallaður. Och Luther har en fantastiska balans i mittlen arbete och tjänste. Vad Luther säger är att den största feileren som sankommer och tryggvande gera är till att man helder att min tjänste är innanför det som är det sankommer vetter och min vokari eller vokation eller arbetarstarv är det som är utanför sankommer vetter. Vad Luther säger, ja men här som vi färdas som är det sankommer ut och i sektorerna i ökade samhället är här som vi kommer vid sankommande. Och tar vi ta så om akkurat vokation eller arbetarstarv som är kall så är det bäg arbete och tjänas och familja som Bibeln tar om. Och Luther säger så läs. Han säger akkurat vokation eller arbete eller kall är inte så nekva starv som det är tillbyan. Vi gör det samma manamorgon till arbete som vi gör sunnudag och i samkommande vid tillbya. Och måtte det säga till starv. Här som till det. Som det steg som Herren säger. Här sände jag till. Måtte det säga till den familjen som steg. Vad Herren säger vi till. Här sände jag till. Och låt mig ända. Vi fyra tingom. Fyra sannleikon som vi inser att ta bort ur som texten. Ta fest i häsen. God teker til en brottna vång og lærer til å flikkvatter. Jeg tok meg frals i at omskriva iskikene
av lydsynder. Jeg vil skrive han så leis. En fugler som egnar for breit, en vong, kjemur vi Guds nøye, sveima, og i hatten om atter. Bant nå færa alle møvelige tankar og jeg kan høtte. Jeg vil hørste der. Ja, men jeg kan, du kjenner ikke mine søve. Du kjenner ikke virkelig at det som jeg har gjort, eller det som jeg har opplevd. Nei, det gjør jeg ikke. Men Gud gjør. Og han føler det. Og han sier vi til kære syster, kære bror, jeg har sett. Jeg har hørt. Jeg vet hva du lyder. Men nå jeg kommet. Fær to til verska. Jeg gjør mitt arbeid. Hva gjør? Jeg forteller deg om Fei. Fei er en kvinne som er en samkommet i Newport. Newport er neste byen ved siden av Cardiff. Jeg taler en søndag og i hese samkomne, og pastoren, som var David, han tog meg 18. møte, og han sier ved meg at jeg vil gjerne introdusere det til Fei. Fei var en ganske middelig kvinne som kom fra Brottenheim, som hei, ikke bare en Brottenheim, men hun var Bråten Sunder. Hon fikk en starv i sosiala sektoren, og hon sa nejene som var i Newport. Newport er en byer som ene for var nok så velfyret i kola-industri Jack Fyrish i Wales. Men ta i til Gaust, så er det fullt av byen og bygden i Wales som er i djupen fadrakadøm. Nekv Gipri vi hele tiden kunne forsitte lakken. De løy virkelig nei, og hon sa mammer komme inn og skriv sånne, eller her som hun var, vi bøttene som ånga blev høyde av, og de lukta og stinka, og tog at de ikke råd ikke var blever. De fikk ikke vitaminer, og alt det som liker med hever bruk for ikke bøttene. Hun sa neiene i familien og tja som bøttene. Og Herren åpenberer seg for en tørneren. Det er en dag kom en liten jente inn, eller mamma, vi en liten jente inn, og henne jenten heier, når jeg i egen tja seg hver, Gud sier vi henne, vil du gjøre meg vi heter? Og i jøkken sånn prosess som Moses, så får hun av sted. Så sier pastor David ved meg, kom, vi får inn i et pakkhus. Og han tog meg inn her på et. Og det var et størst pakkhus, fullt av vør. Pastor av samkommende. Og han sier, her Fei, og han sier vi Fei, fortell Jógvan til henne søve. Og han sier at jeg ber til Herren og sier, Herre, hva skal jeg gjøre via det her? Vigen etter kommer andre i samkommet som sier, vi har bruk for å gjøre oss middel til fatøk. Eller vi kan sette kommer andre som sier, jeg halte at Herren sier vi meg at vi har bruk for å gjøre oss middel til fatøk. Så ringer et av største bleve firma i England til deg, og en til sier, jeg vet ikke, men på en måte så finnes det telefonnummer til, vi har så rene blever som leiber av, som blir for gamle. Vi vil ha feien djeva til dem der. Så blir handlere ringer og sier, vi har fullt av badna med det som dati er vi gjengen ut, og vi vil ikke vite, vi vil ha feien djeva til dem der. Klattene handlere blir ringer og sier, vi har fullt av klæven som annars færer vekk. Vi vet ikke hva det. Og hun begynner å samle. Og de begynner å djeva. Og det djeva de visste meg hvordan de pakket det. Det er store brune papirpåsander. Fotler i vøret. Og det djeva de 2000 sånne påsar vikene til det fattige i Newport. En dag så ringer en annen til henne og sier, hva så er det at buddhister og hinduister og estlandske religioner færer kvann sånne det settende parst ut av et avvist sted utenfor byen til en marsk eller en sånn vøtler og her tilber de Buddha
og hver goda det så som det tilbyr, men det tega rys vi at offra til hese godaner. Og det som de ikke kunne gjøre at tega rys i atter Visserheim, det ligger bare her. Og Fei sier, lat okken færre ut og spyrja buddhistaner og de som tilbyr per godaner. Kunne vi få tikkere rys? Og de sier, sjåan kanskje det at det er vekka lykkevel. Og de samler alt ryset sammen opp i setter av ryset. Og ryset blir en parser av pakkan til å gjøre. Og forresten, de bøttene tja buddhistene, til buddhistene ikke ganger å ha kjeba rys, til de offrer alt til godene tja seg. Tarra bøtten ganger svengeisene. Og sank man kan forratter og gjøre til maten etter, som det er bruk for. Hatta kan Herren gjøre og i jøkkenen tutt løyv. For han er sloppen at gjøre nære vi trymvång for jeg lytter til oppe hatten der. Atter. Det neste er etter vid ivast om vi doa flikkfær og nutjen til Herren byr okken. Og det er helt naturlig. Ofta hender så at vi leiba av sted, men kan arvider sendt. God byr okken gjøre okkurs, men vi tar ekne hender og så leiba vi av sted. Det gjør det Moses, og han drev han i Egypten. Så det som hender er at vi djevast, at det ikke etnas første fyr, og vi gjev opp, og Moses enda i 40 år i øyemørsene, men som var 4 kjengertøy, og ta i hvis vi var sendt og kattlet av nutjon, så halda vi det atter til vi er særd og avur, men God sier, fær. Det tredje er etter, og i vers 12 i kapittel 3 sier God ved Moses, fær to nu, jeg skal vise til at vi er vitter. Ta i vid for å hittas atter vi fjallet her. Horebs fjall. Vi har det at et annet navn for Horebs fjall er Sinai fjall. Moses fer og har vært ikke hva for å hente fremtiden. Men en dag kommer atter vi i Israelsfølge. Og de kommer til Sinai fjall. Og her åpenberer God seg av nutjon for heimen. Men kan sutja vi ikke god til vi og for å hitja i bakspeklet. Og sier, God vær vi atlan veien. Og la oss enda vi hesen og enda vi lytter søve. Og til dette er at brennande tårnarunnar er pastor av okkara gjerande steg. Men spurningen er sarstu der. Jeg leser om en telegrafist som ber om arbeid under krynen, under øren hensberg det. Og hesen før var det morsing til morsa signal. Og han kommer inn i et store arbeidsplass, her er øyelig larmer og øyelig nek folk. Og han kommer inn i et øyelig som flere sider som skulle bli med et arbeid. Og han setter seg ned her og boja. Og tar få å vite, ikke kom inn i kontoret igjen for en stjåren råbadekken. Og han sitter her og bojer. Knapplega så reiser han seg opp. Og han gonger for å bo i alle henne som sitter og bojer, og for bant inn i kontoret, så stjårer han. Og henne hittar kapitler han ser inn. Jeg færre inn, utan å være byen, jeg kom inn, bare færre inn i kontoret, så stjårer han, og at han får seg arbeid. Så gonger han løta, så kommer stjåren og henne som er uthatter, og stjåren sier, tid, takk for at du kom, men henne som er her finner ikke arbeid. Og henne blir rasant. Ja, men altså, han tråker jo ikke nærvidt, her og boja langer, og han får bare inn. Og stjåren sier, med en tid så du boja av, så at en av mine arbeidsfolken og morseg, og gjør til larmen. Og morsen ikke vær, om du hører henne båtskapen, fær så inn til stjåren, og arbeidet er tøyt. Er det vi? Vi lever i en samfunn i hver til øyne larmer under maken. Rødder skrutja alle sender. Høyre vidt Guds rød. Høyre vi Guds rød i øyne larmen. Og reiser oss opp. Litt av venkene. Og begynner flikva. Kære bror og syster som sitter her i morgen, og du hever en brottna vang.
Herre vil lytte det opp at. Vi kanskje er det jøkken en lengre prosess, og nek skal arbeide i jøkken, og tåsats i jøkken, og fyrirgivning skal inn, og et mulig ting. Men Herren ønsker jeg få til jeg flikva at. Det er noe be sammen. Herre, jeg be om at to bare nå nemme med vengene av jøkken. Og du bare nå leder høyre tøyne rød, tøyne tørneren, og i Jesu navn. Amen.